Dette inn I trøbbel med Magomo. Har gjort den 2-3 gang I den her I første omgangen. Grønbæk, 1-1. Kommer Saltnes. Går for skudd! En dansk herlig Jeinhoffen! For en scoring av Jesper Grønbæk! Der brukte han ballen, der brukte han tida. Får vi den først? Det skal jo ikke være noen verdens ting da. Og så denne vendingen av spill til Grønbæk. Den presis, og så får dansken kontroll. Og så blir det vanskelig fordi Saltnes på innsida. Men den scoringa, det et eventyr av en scoring fra distanse. Bare køle den, ser opp. Jeg tror han har bestemt seg. Før han tar den passasjen innenfor 16. Det nydelig. Vakkert av Jesper Grønkjær. Og da det PSV 0. Bodø Glimt 1. Ser det det ekstreme rom når du får spillvendinger på for Glimt sin del, så det absolutt... Og så får det! Faktor. Og skåre mål, det noe han virkelig god på. Ja, det han ikke bestandig den som mest synlig I kampen. Men det her, den bare å ramme inn på øverste hylle, altså. Står I ro og skyter ut det første mål. Og helt smål på hjørnet. 3-0 til Bodø Glimt. Bakke. Fikk Støl å bryne seg på nå, da. Vettelse. Oi, oi, oi! Seger 15 minutter.